Nei, jeg er en halv over to. Sånn. Og så er du flink og er konsentrert, Selina, som vanlig. Mhm. Du er ganske flink i det, Selina. Det er bra, det. Det er godt å ha ungdom som stiller opp. Så får jeg litt goder, da. Ja, det regner det. Da begynner vi på, og da sitter du der og koser med fat, ikke sant? Det er en avtale vi klarer å holde. Så vi må hjelpe meg med å trykke på knappen her. Har vi en avtale, Gina? Har vi en avtale? Takk. Ja, jeg sa det i stedet. Du har en sånn tendens som begynner å henge på vinduet, sånn sånn edderkopp. Da er det jo dritlett å prøve å være seriøs på det, vet du. Artig, da. Vidal. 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 Og så husker vi, Tor Arne, at her ute så har vi en høy pitch på stemma vår. Mm. Og her inne har vi radiostemma. Så da, det vil si... Jeg kjente akkurat at det når tæren din nå. Ja. Så hvis, i det du klarer å holde mikrofonen tett innpå, mm. så fyller du opp hele høytaleren. Mm. Og så skjer det et eller annet sånn her for... trykket får vridd så mye bedre på den, tror jeg. Så skjer det et eller annet sånn mentalt, for du hører stemma di på en måte. Vi får en litt sånn roligere dus på det da. Er du klar, Selina Nord? 3, 2, 1. Velkommen til Nordpodden, Tor Arne Vidal. Takk, August. Du har jo vært med her en gang tidligere. Mm. Hvor lenge siden er du nå? Snøve to måneder. To måneder går fort. To måneder går fort. Ja. Så hvis noen ikke har hørt den og ønsker å høre den første, så ligger den både på Spotify og iTunes og for så vidt på Facebook. Ja. Ellers er vi også glad i tommler opp. Tommler opp, det vil si at for dem som da gir oss en tommel opp, så gjør det også noe med algoritmen. Det er derfor alle maser om å få en tommel eller deling. Ja. For da på en måte går innlegget vårt videre. Ja. Men, bli synlig. Nå. Hva har skjedd siden sist? Ja, hva har skjedd siden sist? Nei, største forskjellen er jo kanskje at jeg sitter her og har ikke forberedt hva jeg skal si i dag. Det er litt sånn ubehagelig. Det er tøft. Ja, det er tøft. Ja. Nei, det som skjedde egentlig, det var litt snedet der. Var her og viste frem rumpa mi, og du snakket litt om struktur, og så var vi ferdige. Du fikk jo litt press, og vi var ikke alltid like enige. Jeg dyttet litt. Jeg ser nå kjenner jeg deg, så nå jeg kunne dyttet mye, mye hardere, ser jeg. Men jeg følte liksom at jeg må prøve å være litt høflig. Ja. Jo, nei, greia var at det var liksom akkurat som noe som slapp litt etterpå. Ja. Jeg har nok lært meg veldig mange mønster på at jeg bevisst går og skjuler, og jeg konsentrerer meg veldig mye om det. Og, altså, mye av det jeg lærte i dag er jo ting jeg har lært meg for mange, mange år siden som bare er i livet. Ja. Og jeg merket så godt når jeg var på jobb, fordi at jeg var kjempeglad i jobben når jeg var ung. Ja. Men etter at jeg var 22 år, så har jeg aldri gledet meg til å gå på jobb. Aldri gledet deg til å gå på jobb? Nei, det har vært tungt. Livet mitt har vært angst, og livet mitt har vært hullet. Ja. Og så plutselig så begynte jeg å glede meg til å gå på jobb. Og når jeg sto på jobb, så i stedet for å bekymre meg over om noen skulle se at jeg hadde angst, eller noen skulle se at jeg hadde ubehagelig, så det bare forsvant. Uten at jeg har gjort noe jobb før det. Det har du nok gjort da, for du har utfordret det da. Ja, altså, ja. For på en måte, forløperen til at vi fikk kontakt, du tok jo kontakt, var jo at du har gått i forferdelig mange år med den angsten, og jobbet både med og mot den. Ja. Og så sprakk det litt boble med at du ble henvist, eller fikk... Ferten om en behandlingsmåte eller avdeling på Elverum. Ja. Var det Frisk eller noe annet? Friskstiftelsen. Friskstiftelsen. Mm. Og der, i hvert fall sånn meg fra utsida, så tror jeg Tor Arne fikk utfordret seg litt der på en annen måte enn du kanskje gjorde tidligere. Det gjorde jeg helt klart. I stedet for at jeg var sittende og så på alt mulig rundt som jeg konsentrerte meg på daglig, så ble jeg spissa til å se hvor er det egentlig skoen trykker. Ja. Og da begynner jeg å få jobbe med de riktige tingene. Og ja, vi snakker om angst, men vi kan legge til et ord til. Vi snakker om angst for angsten. Altså, hadde jeg bare hatt mine panikkanfall å bekymre meg for, så hadde jeg ikke noe problem, for det har jeg jo aldri lenger. Da har du ikke noe? Nei, jeg har ikke det. Fordi at jeg forskåner meg for alt som gir angst.
Ikke sant? Ja, ja, ja. Så derfor får du den angsten for angsten. Vi satt jo sist gang og snakket på at jeg har et barometer som jeg følger veldig mye med på. Alt det handler jo om at du får angst for angsten, du blir en kontrollfrik, og du skal følge med på alt, og en mestringsstrategi blir å forskåne deg fra alt. Mm. Mm. Men sånn ble det ikke helt lenger når det kom på Frisk da. Nei, for der du viste meg noen klipp som du hadde filmet, og der fikk du en god gamle juling rett og slett. Altså der ble du skikkelig utfordret. Ja. Og jeg skjønner at, var det 3 måneder var det? Ja. Det var 3 heftige måneder. Det var ganske tøft. Som du tråkket ut i ting du har prøvd å unngå ja. I årevis. Ja. Det enkle meg da, som gjør det enkelt å vise, er at du ser det så fysisk på meg. Mange har altså, det med tankemønster og utfordrer seg sånne ting, men hos meg så sitter det så fysisk, så du så jo, jeg så ut som en narkoman som ikke hadde fått stoff på mange måneder, bare til å skulle stå opprest og uten å styre spenninger i kroppen min. Ja, altså, ja du så ut som du rett og slett hadde krampetrekninger. Altså, det ser jo ut som en sånn eksorsism. Altså, ja. Kanskje så, det var der eksorsismen begynte, liksom? At det var, den kommer fra meg. Nei, også at du bare rett og slett, det du liksom har sett av dette her, er folk med angst som blir pushet. Så at du får skikkelig fysiske ja, det kan godt hende. Utslag. Ja. Men når du da går inn, for eksempel der da, som var på en måte starten på det du er på tur inn i nå, var du, når du på en måte går inn i den sausen du har prøvd å holde deg vekke fra, var du redd for at, liksom at nå pusher jeg så langt, så nå kommer jeg til å bli grønnsak? Ja, at jeg var dritredd. Nå ble jeg bare tvangsinnlagt snart, liksom? Ja, altså, eller ikke tvangsinnlagt, men altså de ordene du bruker der, det er en felles faktor, for det er å miste kontrollen. Ja. Det er det som er oppe i hugget mitt. Frykten for å miste kontroll. Hver gang jeg pusher litt, som det stiger, så blir jeg redd for å miste kontroll igjen. Og da tar, kanskje jeg går igjennom meg hele uke. I dag er jeg nervøsatt. Er det? Ja, jeg er dritnervøs. Det er ikke så første turen du kom. Nei. Så tenkte jeg litt på det, altså, når du har den angsten du har fått servert her, trakk det vinnerloddet og fikk den, og du skal stå her på en kveld oppe og møte meg. Vi har aldri pratet sammen, vi har bare tekstet litt, og du står liksom og ringer, jeg står nede ved heisen. Da har du lov til å være litt klamme igjen da. Altså, jeg var innom, sist gang jeg var her, så var jeg innom Esmond og spydde 6 ganger før jeg gikk opp at deg. Det gjorde du ikke i dag? Det gjorde du ikke i dag. Nei, ikke sant. Så vi har progresjon. Ja, det er kraftig. Men jeg kjenner på huet, at det er litt sånn der, mangler litt flyten på sånt. Jo. Men det umiddelbare jeg har lagt merke til deg, jeg har følt meg litt rann som forhold til, vi ser hverandre litt på sosiale medier og sånne ting, og de meldingene vi har sendt nå, er jo at, nå skal jeg ikke si at du er vakker, men det vakre med deg nå er at du har ikke tatt på deg offerrollen. Nei. Og da sitter du med nøkkelen til verden i hånda. Når du, altså, du peker ikke rundt deg. Nei. Du er dritklar på at de utfordringene du har, de er dine, og du jobber med dem. Ja. Og det synes jeg grenser til å være litt sexy da. Det er meg alt da. Jeg foreslår jo sist gang at vi skulle lage unger, så at du synes jeg er sexy, jeg har en fordel. Nei, men vet du, det er en litt sånn interessant greie, fordi at det la jeg merke til selv også, når ting begynte å slappe litt, når folk utenfor ikke på en måte er... Dra med deg mikrofonen enda litt nærmere inn, så man trekker den litt ned hvis du vil. Der, vet du, sånn da. Ja. Perfekt. Da ser jeg hele deg også, vet du. Ja, vet du sant. Men når folk utenfor ikke lenger blir noen sånn trussel, så... Så slutter jeg automatisk å synes synd på meg selv. Jeg begynte å se, altså, dette er hva, jeg skulle inn ha skjønt hva som skjedde det, altså. Nei, jeg tror det som har skjedd er at du har jobbet med dette i så mange år, og så har du har pushet deg litt videre, og du har flyttet litt fokus. Altså. Jo, men jeg tror jeg har sluttet å pushe litt også, August, fordi at... Jeg har vært i, faen, dette her er i vegen, vet du. Ja, det er godt. Har du mage, eller? Det skal ikke du bry deg om, men det spiller ingen rolle. Jo, jeg snakket mye om noe som heter psykomotorisk fysioterapi siste gang. Ja. Det er litt morsomt, fordi at når jeg var her da, så torde jeg ikke å gjøre det hjemme. Nei. For jeg var redd for hvordan jeg selv skulle reagere. Ja, sånn, ja. Jeg vet om du husker at vi pratet på det. Jeg var redd for at jeg skulle begynne å grine. Ja, for du gren i et spennende renn en stund, gjorde du ikke det? Ja, ikke sant? Men det handler om en forventning.
Når jeg begynte å gjøre det hjemme nå, så det størselige er jo at jeg kikker bort på kjæringa, og kjæringa legger ikke merkelig at jeg gjør det. Nei, nei, nei. Det er min forventning på hva som skulle skjedd. Ja. Jeg satt ved å si at unga gjorde det i sofaen, så unga bryr seg ikke om det. Altså, når du har angst, så får den et indre øve som, altså, jeg føler at jeg er så synlig for hele verden, hver dag, for jeg er så opptatt av å skjule meg selv. Ja. Men hver dag er jo ikke så interessert i meg. Nei. Nei, men dette er jo litt rart, for, det, for deg så er jo livet ditt hele verden. Ja. For meg så er mine følelser og mitt liv hele verden. Ja. Og da er det ikke så lett å forstå at vi ikke er hele verden. Nei, for det føles jo sånn. Det er det du føler og har. Det er det som er verden for deg, og det er det som er verden for meg. Ja. Og din verden har jo vært da liksom tuftet til angst. Ja, jeg er litt sånn opptatt av at dette her ikke skal bli en sånn podd som handler om at hvis du et fire ganger om dagen og drekk vatten, så kan du få bok på angsten. Mm. Vet du, på det verste i livet mitt, så jeg satt 5 år hjemme, som ikke torte å få meg kjærest for at jeg hadde angst. Mm. Det er det å utfordre. Jeg er her for å utfordre meg selv, og ikke på en måte skal bare vise frem medaljen på det som skjer nå. Mm. Ja, for det er jo en utfordring å gå inn sånn nå. Og jeg tenker, det du gjør nå er jo på en måte at du utfordrer litt det kjente, da. Mm. Og det er ofte det. For jeg tror vi alle kan være disponible for å få en eller annen form for angst, mm. I pluss minus grad. Ja. Jeg husker, ja, gud, det er 20 år siden, rett og slett. Det er mange, mange år siden. Mm. Jobbet som dørvakt i Oslo. Dette var liksom i glansdagen i Oslo, så det var ganske, ganske hardt trøkk. Det var mye gjenger, og det var mye som skjedde. Så der var du på en måte utsatt for mye type situasjoner som kunne være sånn presset, sånn rett og slett at du var litt usikker på om du kom levende ut av diverse situasjoner. Ja. Men vi levde ganske hardt da. Det var et miljø som var ganske hardt. Og så hadde det vært litt lite søvn, og vært litt mye festing og litt mye tull. Så husker jeg at jeg var da på 7-Eleven og skulle leie en sånn type VHS-kassett, for det var VHS på den tiden der. Ja. Så står jeg der på morgenen tidlig på en søndagsmorgen eller noe, hadde ikke sovet over den natta. For hvis du er på en måte utsatt for litt sånne ekstreme situasjoner, så kan du slite litt med at du får ikke skrudd deg ned igjen etterpå. Nei. Så hvis du på en måte har hatt fullt adrenalinsmell da, med en 3-4 tida, så legger du deg ikke 3/4 og sovner. Nei. Du må skru deg ned igjen på en eller annen måte. Ja. Og så smalte jeg dør bak meg. Ja. Skikkelig liksom, det var kanskje ikke skikkelig, men det var i hvert fall smalt, og så skvatt jeg. Så kjente jeg liksom en sånn der angst i magen, altså alt bare knøt seg. Jeg kjente liksom at jeg fikk, ja, det var en følelse jeg ikke var fornøyd med da, for å si sånn. Mm, mm. Så tenkte jeg at dette her skal ikke jeg forholde meg til. Nei. Nei. Og så begynte jeg å gjøre noen andre ting i hverdagen ellers. Men da med en gang jeg kjente den følelsen her, tenkte jeg at hvis jeg skal ha den følelsen her, så gidder jeg faktisk ikke å leve. Sånn kan jeg ikke ha det. Det og så travelt jeg har det hele tiden. Og mye rart jeg snur det borti. Så skal jeg liksom dra denne opp etter her, så kommer jeg til å få et levende helvete. Men da gikk det opp for meg, altså det var samme sekundet det kom. Mm. Sånn skal jeg ikke ha det. Nei. Og så begynte jeg bare å forandre på rutiner, som gjorde at jeg sørget for at jeg var i en sånn situasjon at jeg ikke havna i dette her. Mm. Men den følelsen her, jeg bare tenkte at denne skal jeg ikke ha. Mm. Og da måtte jeg bare begynne å forandre ting i livet mitt. Da. Mm. Og der er den der drikke vann, holdt jeg på å si. Altså da måtte jeg flytte på litt søvnrytmer, hvor hardt jeg kjørte meg. Mm. Altså, da måtte jeg tilpasse litt. Da. Mm. Ja. Ja, jeg satt jo veldig sur på seg og la rutinen den siste. Men jeg får jo være såpass... Jeg har jo sagt for deg nå at jeg har faktisk gjort noen enkle rutiner selv, jeg også. Ja. Trenger ikke være så store ting, eller? Nei, det trenger ikke det. Det trenger ikke det, og det verste av alt er at det funker, liksom. Altså, så enkelt for meg å passe på... Ting blir jævla flytende når du driver med noen psykiske greier. Altså, det å få i seg nok mat, ganske... Jeg merker at for meg, å få nok fett og protein... Ja. Når jeg er på jobb, det er viktig. Hvis ikke så går jeg tom, og da går hugget tom, og så blir det mer av den driten vi sitter og prater om. Mm. Ikke jobbe mer enn at jeg orker å gjøre koselige ting utenom arbeid, har jeg funnet ut at det er viktig for meg. Jeg har begynt å komme meg jævlig mye ut på tur. Ja. Mye ut å fiske, mye ut å fyre bål. Ja. Det er kjempeviktig, for jeg er en person som trenger å tone meg selv ned. Back to the basic. Ja.
Så, det er der vi kommer fra. Bål og fiske. Vi er jo hunt and gatherers fra ja, sånn ja, genetisk. Ja. Så er det som dere... Du går tilbake til tegnebrettet. Vi begynner. Jo, jo. Hvor var genetikken min egentlig? Og så begynner du der, så kan du bygge på det. Men jeg tror det derfor vi blir dårlig i dag. For vi har... Altså, vi mennesker er egentlig oppvokst til å ha jævla lite, og ha det enkelt, og få behov for å komme gjennom dagen. Mm. Jeg tror i dag så er vi... Vi har så mye at vi er bekymret for alt vi har i næva. For litt å miste. Ja, var det ikke en kineser eller et eller annet buddhist? Altså, har du mer enn tre ting, så eier ting av deg. Eller, altså, ja. Det var, jeg husker ikke akkurat hva som var, men det var en eller annen sånn type formel. Ja. Og der er det mye rett i det. Da. Tror du det? Ja. Får bare mer og mer bekymringer. Ja, ja, ja. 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 Og så er det sånn at du kjøper deg en ny bil, eller kjøper en ny... Altså, du vil alltid hige... I hvert fall er jeg skrudd sammen sånn. Mm. Jeg blir jo knekket meg aldri fornøyd. Nei. Skal alltid flytte litt videre. Det blir samme som vi pratet om når vi startet med podcasten. Mm. At, jeg vet at den podcasten her kunne ha på en måte vært mye lengre frem i løypa. Mm. Hvis jeg hadde vært mann nok til å gjøre det jeg vet som skal til for å gjøres. Mm. Men på et eller annet tidspunkt da, så føler jeg på det. Så kommer jeg med unnskyldning hvorfor jeg ikke gjør det. Mm. Og det er litt sånn trist, for jeg vet hva jeg skal gjøre. Det er å gjøre det vi gjør nå. Ja, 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 ja. Jo, men det, faen, det er ingenting som er perfekt, heldigvis. Nei, det er jo... Hvordan ser dagen din ut nå, da? Nei, nå har jeg da økt på jobb, så jeg har... jeg jobber 50% nå. Ja. Jeg har gått ifra å jobbe under en person til å jobbe selvstendig. Det er egentlig ganske godt. Ja. Jeg merker at jeg jobber mye med å få at en selvtillit om dagen. Ja. Trua på meg selv, uten så jævla mye støtte fra andre. Hvorfor er det så vanskelig å trua på seg selv? Hvorfor er vi selv og hatt det? Jeg vet ikke. Jeg har bare kalt det angst, men jeg ser jo nå at angst er ikke bare angst. Altså det, altså, nei, hvorfor er vi selvhatere? Hvorfor er vi så jævla selvkritiske? Klarer du å gå foran speil og si at Tor Arne, jeg elsker meg selv, jeg er kjekk, jeg er flink, jeg er en positiv type. Klarer du å se deg selv i øya i speil og si det? Ja, jeg gjør faktisk det. For gjør det der er så jævla tvesida. Ja, så fordi, du klarer å gjøre det? Ja. Gjør du det? Nei, jeg gjør jo ikke det. For det er kleint, det er flaut. Ikke sant. Men hvorfor er det flaut å være fornøyd med seg selv? Du er den du er, du. Jeg er den jeg er. Ja, men jeg tror... Hvorfor kan vi ikke være fornøyd med det? Hvorfor kan du ikke bare si det i speilet? Hvis du gjør det i uke, så vet jeg at det kommer til å forandre det. En ny utfordring. Ja. Ja, men det er kleint, ja. Du kan begynne litt sånn soft, ta vriene i speilet i bilen, så ser du speilet, og så begynner du litt sånn pent der. Du trenger ikke å ta det med tannkosten med en gang, for da er det helt, da går alle krisealarmene av. Mm. Du er, det er jo helt koko-pip-pip. Men det begynner med hva du... Det gjør faktisk det, altså. Føler om deg selv. Ja, det gjør det, absolutt. Vi blir ikke bedre enn det vi sier om oss selv. Nei. Ofte så tror jeg ikke jeg er folk som slenger dritt om oss selv, det er jækla god på å slenge dritt selv. Ah, fy faen. Vet du... Pratet med en på jobb her om dagen som egentlig er kjent i nesten 15 år, for jeg jobbet med en før. Mm. Og så har han hørt podden min, og så sier han, hvordan i helvete skulle vi kunne skjønt dette her om det? Ja? Det synes jo ikke helt tatt, sin. Så sier han, nei, men det synes jo ikke i dag heller, ikke sant? Altså, og han tror det å være ærlig på meg, jeg synes det var så digg. Ja. Han vet jo ikke hva jeg mener. Men, så sier han det at, det er bra du jobber her nå da, sin, for der er det ingen som maser på deg. Nei. Så sier jeg, men det er jo ikke noen som maser på meg. Det er jeg som maser hjelmer meg selv. Mm. Det er jeg som skapet dette her, faktisk. Mm. Og det er jo akkurat som du er opptatt av selvhat, altså selvbildet, men vi har forskjellige måter som vi på en måte kjører her det selv på, da, som er negativt. Mm. Og av en eller annen grunn, jeg har det på jobb. Når jeg økte noe, så økte jeg bevisst, for at jeg jobber visst med å ikke stresse. Ikke opp med tempo og jobbe som jævla effektivt. Jeg prøver egentlig å bli litt slubbert. Sette pris på å kunne skravle folk når jeg er på jobb og gjøre en decent jobb. For normalt meg, det er å gi full gass, jobbe halv dag og være helt ødelagt og gå hjemme. For meg er det mye mer utfordrende å vare det en hel dag. Jobbe halv tempo. Så jeg sa det når... Jeg var på en jævla god kurs her, og så nå har jeg vært kjei en stund. Ja. At jeg har pelt litt nedover. Det er sikkert et resultat av det. Fordi at jeg tror jeg
utfordre meg på de riktige tingene da. Jeg har 70 mye hjemme, jeg har vært fryktelig mye utenfor samfunnet i lang tid. Og nå prøver jeg å dytte meg selv innatt, og innimellom så er det faktisk jævlig trivelig nede der. Det er det som er så godt. Så stas? Ja, det er... Du liker deg selv litt? Ja, jeg liker meg i situasjonen, ja. Ja. Det du sa her, vi møttes ut på tunen her før vi gikk inn, mm. så sa du en ting som jeg tenker at kan være nyttig for folk å tenke på. Du sa at du, det med jobb nå, ja. Så jobbet du litt mer enn det som var komfortabelt, for at du nettopp ville kjenne litt på når er den. Altså, du søkte litt ut nå da, på å finne ut hvor går grensa, i stedet for at du mentalt har satt grensa at jeg kan bare jobbe det og det. Mm. Men nå har du faktisk liksom utfordret deg selv. Mm. Du går ut, ok, her begynner jeg å kjenne litt, et skritt tilbake, mm. så finner du punktet. Mm. Men da er det ikke sånn at du har satt det punktet at det skal være resten av livet. Nei. Det kan gå en uke eller annet, og så prøver du å søke litt ut igjen. Ja. Og da ble jeg veldig glad da. For da ser jeg liksom at her er det en gubbe som har tatt kontroll. Ja. Ja. Altså, du tar ikke en ting for gitt, du tester det. Ja. Ja. Du tør å teste. Men jeg er litt heldig. Fordi at jeg er ikke alene om å pushe meg selv i riktig retning lenger. Jeg kjenner jeg blir litt rørt. Jeg setter jævla pris på å komme inn i en arbeidshverdag med gode kollegaer. Gode kollegaer som kjenner meg helt til benet ganske mange tann nå. Og jeg får jævla mye riktig dytting altså, via de gutta. Og der er jeg tilbake igjen på deg da. Mm. Du tillater at de dytter på deg også. Du har, ja. Du har jo åpnet deg opp. Det har jeg. Ja, du har lagt hugget på stammen. Ja. Så det er litt lettere for folk å dytte på en som har lyst til å bli dyttet på, enn å prøve å dytte på en som ikke har lyst til å bli dyttet på. Ja, ja, absolutt. Og det er kanskje en av de dramatiske forskjellene du kanskje har hatt nå, er jo at du... Jeg tror jeg har vært usynlig i 15 år, ja. Mm. På godt og vondt. Mm. Det har vært litt enkelt, men det har ikke vært bra. Så. Ja, nei, jeg skryter alltid av noen innom her, gutta på RVT, altså, fy faen. Dekket er dritbra. Så bra. Ja. Det er så jævlig godt å kunne trives med noe. Da, altså, da gir du slepp av så mye annen drit innimellom. Ja. Ja, og så på en måte ha en oppgave, og du kan på en måte fokusere på den oppgaven, og slippe litt fra de andre tankene og andre livet på en måte. Ja, ja, ja. Jeg tror du trenger det. Ja, det tror jeg også. Lediggang er roten til alt ondt? Ja, det er uten tvil. Det er, i hvert fall når du har et hugge som stormer litt. Da. Det er jo en sånn der... Alle har liksom hørt om ekstreme militære settinger. Da. Mm. Der de liksom på en måte setter gutta til å klippe gress med neglesaks. Og driver med terror da. Og så tenker liksom folk at dette er for å bryte folk ned, fjerne all vilje og sånne ting. Det kan godt at det er et snev av det også, men det var jo noen generaler som fant ut ganske tidlig at når du utsetter folk for ekstreme situasjoner, det kan være din angst eller at du har vært i en ekstrem situasjon, hvis du tillater ledetid etter noe sånt nå, så har du det gående. Da begynner hun å jobbe helt seg selv. Ja. Da er det bedre at du konsentrerer med å få klippet av plena riktig. Ja. Og du får tilbakemelding på det, så har du noe å forholde deg til. Ikke sant? Ja. Men brakkesjuka har vi aldri hørt om. Ja. Og det er bare rett og slett, altså, hvis vi er ute nå og så opplever noe helt ekstremt, noe helt voldsomt, og så skal vi bare sitte her hjemme i 4 måneder etterpå. Ja, ja, ja. Det kan jo ikke gå bra det. Nei. Altså, det siste vi tok med oss var rett og slett ekstremt, og så skal vi bare sitte og så tygge litt på det. Ja. Da må vi opp morgenen etterpå. Ja, ja, det er der disse rutinene jeg tenker kommer inn. Ja. At, jo større utfordringer du har, jo mer viktig er de der rutinene. Altså, du jobber, du går tur, du har dine måter å gjøre det på. Ja. Ja. Nei, altså, livet leves i loop. Altså, positiv drar med seg positiv, og negativ drar med seg negative. Ja. Men der er det også noen som denne yin-yang-opplegget, ikke sant? Det er jo på en måte når du stuper nedover, da, så lager du en vanvittig mye energi. Mm. Og da er det viktig å ikke dra på håndbrekket når du sitter nederst.
ta med den energien, altså, ja. Så får du opptur nå. Ja. Altså, det, ting, som du sier, det går i loop. Mm. Men sånn, rent sånn fysisk, da, så er det liksom bare ha med momentum. Mm. Altså, skal jeg få ekstreme arbeidsforhold nå, da? Mm. Sånn jeg kan oppleve som er liksom sånn motgang eller litt eller annet, mm. så gjør det også noe med meg. Det skaper en vanvittig energi og momentum inni kroppen min. Og hvis jeg da på en måte ikke drar på brekket nederst, og går og setter meg på brakka, og tenker på det nede der, mm. det passer på. Bruk det du opplevde for å... Penderne. Ja, mm. og dra på. Mm. Ikke stopp. Nei. Var det Churchill sa? If you are walking to, through hell, keep on walking. Ja. Ja, ikke stopp. Ikke stopp, nei. Nei. Da brenner det. Da brenner det. Ja. Så det er, liksom, det er så rart, for det er så enkelt. Mm. Oppskriften er så enkelt, mm. men når du står i det, så er det helt umulig. Ja, men altså, oppskriften er grei, men det finnes jo ikke en oppskrift. Altså, jeg kan ikke leve livet ditt, og du kan ikke leve livet mitt. Altså, derfor så finnes det ikke en sånn der unison oppskrift som alle kan bruke. Det er det som er så vanskelig, at du må personliggjøre ting. Ja. Og da er vi jo inne på det vi snakket på sist, bli kjent med seg selv, da, finne ut og vil jeg med dette livet her? Mm. Og er det så mye mer godt her i livet? Er det jeg trivs med? Gammel er du da? 39. Du har jo mett i året da. Ja, for faen. Du har bare begynt du da. Ja. Det er nå du skal begynne ja. Å rocke. Ja, ja. Ut med hår og greier. Ja. Ja. Men sant, det er interessant at du sier det, for at i lang periode så gikk jeg og tenkte mye på at 20-årene mine og en del av 30-årene mm. har gått med til dette her. Ja. Det var fokuset mitt. Og det er jo ikke så rart at jeg tenkte mye på det når det livet var sånn det var. Nei, overhovedet ikke. Nei. Men samtidig så, nå skal ikke jeg gå helt kneler på deg, men ting, det virker som sånt der, så får vi noen opplevelser mm. som kan være litt, kanskje ikke direkte positive. Men hvis den bruker det momentumet, mm. så tar du deg helt, helt andre steder. Det blir samme som mine første... Jeg har hatt en sånn klar forandring da, på livet etter jeg bikket rundt 30. Mm. De årene før der, jeg, ikke i all verden, om jeg hadde gøddet og orket, jeg har ikke snakket om at jeg kunne gjort det en tur til nå. Bare spare me liksom. Den runden der tar jeg ikke en runde til. Nei. Da tror jeg kanskje jeg har gitt opp på en måte. Men samtidig så er det den runden der som gjør at jeg har det sånn jeg har det med meg selv nå i dag. Mm. Så jeg angrer ikke på noe. Jeg burde garantert, ifølge veldig mange andre, angre på veldig, veldig mye. Mm. Og kunne ønske at jeg skulle gjort ting annerledes. Nei, dette er min DNA. Mm. Sånn ble det. Jeg spilte med de korta jeg hadde. Jeg hadde kortstokk. Mm. Og hadde da en forståelse på hvordan jeg skulle bruke de korta jeg spillet. Ja. Så spilte jeg utifra det. Ja. Du har hatt din kortstokk og en forståelse der. Men den forståelsen du har nå i dag, den er jo helt annet ja. Enn når du var 23. Det er to forskjellige klart. Gubber som sitter her nå, ikke sant? Klart. Så det er noe med liksom den der tøffe bolken du har gått gjennom der, mm. gjør at du er forbannet unik nå i dag. Mm. Du kan bidra med et eller annet ja. Inn for dem rundt deg og i samfunnet, hvis det er det du ønsker. Altså, whatever. Mm. Men den erfaringen du har, mm. den er ikke lettkjøpt, nei. Og det er ikke alle som har den. Nei. Den er din, mm. ikke sant? Mm. Og det er ganske fett. Mm. Ja, det er det. Det, er så egentlig så skal du bare være glad du hadde denne perioden her nå. For det er det som gjør at du er den typen du er nå i dag. Det er derfor jeg synes det er kult å prate med nå i dag, for du har en annen gnist i øyet nå mm. enn første gang jeg pratet med deg. Ja. Ja. Ja, men det har jeg gått til... Altså, du snakker på... Jeg kan bruke det. Det er faktisk som en kompetanse. Og det har jeg aldri tenkt før. Men... Faktisk som kompetanse? Det er en Kembo-kompetanse? Ja. Altså, du har en helt annen forståelse men på en annen da, greie. Men igjen da, så ser du, altså, jeg sa jeg jobber med meg, jeg har skjørt litt. Altså, det er samme der også. Mm. Se at det her er ikke bare et problem for meg, men altså, det kan være en kompetanse som jeg kan bruke. Ja. Slutt å hate deg. Slutt å være... Altså, du sier at okay, du på en måte følte på ting når du skal inn her nå, at det var ditt mm. da. Pissprat. Altså, hvis du ser forskjellen på ansiktet ditt nå, og væremåten hvordan du prater nå til første gang jeg prater med deg, mm. så er det to forskjellige gubber. Men du kan føle det nå at du følte litt på det, men forhold til hva du følte ja, på siste gang, så er det ingenting. Du er et hav foran nå i dag. Yes. Eller hva for to måneder siden? Det er snodig, for det stemmer ikke med...
jeg lever jo nu. Det ja, ja. Gjør vi jo alle folk. Ja, ja, det stemmer det, ikke med din men, oppfatning. Nei. Nei, men jeg ser det. Jeg kjenner jo på nervene jeg kjenner nå. Ja, ja, men det ikke samme nerven du hadde sist. Nei. Nei, nei, nei. Du ikke i nærheten å være i det spektret du var sist. Kan ikke sammenlignes. Nyttig. Ja. Nei, mulig. Ja, men poenget at du vil alltid sette nye krav til deg selv. Ja. Så på en måte de følelsene du har nå, dem du kanskje ikke fornøyd med nå. Du ønsker å på en måte jobbe videre med dem. Men vær klar over at du har gått opp jækla mange trapptrinn, se det. Mm. Og det ikke noe sånn at jeg trenger være noen rakettforsker for å se det. Altså, det er natt og dag. Mm. Det to forskjellige gubber jeg sitter og prater med nå. Mm. Og det litt tøft. Ja. Og det må du se selv da. Ja, men det det som ja. Absolutt, men jeg har kjent veldig på det. Men som jeg sa, så har jeg hatt en litt sånn down nå den siste perioden. Jo. For at det var litt sånn kjei, men kanskje det bare at ting har normalisert seg, og så merker den ikke den piffen som kom, ikke sant? Så glemmer den det. Han glemmer den. Ja. Det er snodig, altså. Går liksom, nå er det 6-7 måneder siden, så nå dundrer jeg inn på Frisk i Elverum. Mm. Hvordan var det med det da, liksom? Hvordan hadde vi tatt og skrudd tiden tilbake, og drøppet den toranen ned i stolen her nå, og skulle prate? Hadde det vært noe særlig samtale, tror du? Jeg hadde nok skrapp for det, men det hadde vært noe helt annet. Det var kaos. Det var veldig kaos. Mm. Jeg tror du må anerkjenne den veien du har gått nå, og kikke over skuldra. Mm. Nå hadde du, når du pratet litt på kollegaen nå i sted, så hadde du litt rykninger i venstre øye. Det var det eneste du har hatt i dag. Mm. Sist gang så hadde du omtrent hele tiden. Ja. Ja. Det er ganske best. Ja, det er det. Ja, det er tøft. Det er det. Ja, nei, det var litt overraskende for meg, for jeg opplever at jeg har mer uro nå. Men det er jo dette som er snodig når du skal jobbe med denne angstdriten. Fordi at psykologen som jeg hadde på Frisk, han sa at en målsetning for deg, det er at du skal komme til å få et liv som du kanskje har et panikanfall i måneden. Ja. Da legger du deg ned, føler at du døver, og så lever du videre dagen etter det. Ja, du ligger det bak deg også. Ja. Forskjellen er jo nå at jeg har jo hatt en angst for angsten situasjon som gjør at det styrer alle valgene jeg gjør. Mm. Ikke sant? Og nå gjør jeg jo noen valg som ikke jeg har lyst til. Da. Hæ? Jeg gjør flere og flere av dem. For eksempel når jeg går til min psykomotoriske fysioterapeut, så jobber han i tredje etasje. Hæ? Når jeg går trapper, ja. Så føles det som om hele huset skal smuldre opp og gå i oppløsning. Og det kjennes... Ja, det er det jeg tenker i huet, og kroppen den skriker bare... Poker. Det føles som om jeg skal bare flyte utover. Ja. Det begynte å styre valget mine, så jeg begynte å ta heis. Men så tenker jeg bare, nei. Angsten skriker høyt, men psykologen skriker høyere. Jeg vet jo hva jeg må gjøre. Ja. Jeg begynte å gå trappa. Og jeg begynte å gå trappa sakte, og jeg stopper opp. Så deilig. Nei, det er jo ikke det. Ja, men det er deilig at du gjør det. Du har ja, kontroll, jo, mann. Men etter hvert da, så begynte angsten å gå tilbake på de tingene. For altså, så fort du gjemmer deg ifra, så løper den jo enda hardere bak deg. For da har du en flykt ifra en som skal ta deg, gitt. Ja. Det er samme greia. Samme opplegg, ja. Så... Men en ting vi må inn på her nå, ja. Er jo det med at du... Der kom hun der. Vi hadde en klar avtale på at jeg ikke skulle forstyrre podden i dag, vi får se. Det er charmerende, så vi får leve på den. Vi får leve på den. Ja. Men du sendte meg en link, jeg har ikke fått hørt den linken. Nei. Med litt sånn alternativ måte å håndtere angst. Ja. Ja, fortell. Jo, det er hun, frøken Gerd Kvale og en Bjarne, husker ikke etternavnet. De har da... Jeg tror det var 2013 de fikk en forskningspris for noe de kaller for 4-dagersteknikken. Det har jeg sett etterhånd til VG om. Mm. Plussak, så jeg ga det ikke. Nei, jeg ville jo finne ut dette, så jeg har faktisk fått prate med henne før jeg ble innlagt på Frisk. Kult. Ja, jeg gir meg ikke. Jeg var gjennom 13 DPS'er i forhold til å få en behandling på det, for dette hørte så jævlig ut at dette må liksom være greia. Altså, det går på eksponering, det går på møte. Det som er ubehagelig. De har vanvittige resultater, på hvert fall på tvangshandlinger. Ok. Og tvangstanker. I forhold til å møte det du synes er ubehagelig. Ja.
Nå mener jeg, jeg hørte en podd av det, jeg mener jeg husker det var en som hadde veldig sånn ekstrem bakteriefrykt. Ja. Og jeg vet noen kan bli så redd for sånne ting med bakterier og sykdom at de klarer ikke å håndtere, de kan ikke ta på egne barn. For de er redde for at de skal bli dårlige barn. Oi. Ja, ja. Det er ganske spennende å lese om, spesielt tvang, fordi at det, det kan styre det, altså det kan, det rammer livet ditt så jævlig. Men greia var da at den personen som var veldig redd for bakterier, måten den måtte eksponeres, det var, altså da man oppsøkte det mest smutsige, jeg mener det var en dass som de tok vattnet, og de måtte gnue inn på armer og sånne ting. Oi. Det er jo ikke noe vi andre vil heller, men tenk for en som har helt... Fobi, ja. Ja. Og greia er at da går du imot den frykten du har i hodet ditt. Mm. Og du setter den frykten på plass. Du bygger opp at etter hvert din egen selvtillit og skaper deg da et nytt mønster. Da. Mm. Og, det ligger masse eksempler på dette der jeg kommer i tøvdom nå. Men det, jeg synes det er utrolig fascinerende, for det er så hardt og bruttalt. Men, men på 4 dager så snur de om livet til jævlig mange folk. Hvor er den kan dra og gjøre dette? Alle DPS skal egentlig kunne tilby det til en viss grad, ja. Men det er ikke realiteten. I forhold til tvang så tror jeg du kan gjøre det på, jeg vet Gjøvik er jævlig god. Mm. Det startet i Bergen. Men jeg som har, jeg er jo en egoist, så jeg er opptatt av panikklidelsen. Ja. Og der er det Nidaros som har kommet lengst. Ja. Jeg ble henvist dit, og jeg ble jo... Jeg fikk avslag. Jeg var for fresk. Var for fresk, ja. Jeg var for fresk. Ja. Jeg kom inn på frisk etterpå når det var skrevet ordentlig, men litt av utfordringen på alt dette her, de har en viss kapasitet, og de, ikke sant? Ja, ja det er jo en annen podd. Så jeg, altså, bare få huet ut av revva, folkens, hvis folk er syke, og de ikke kan være med og bidra til sin egen familie, og staten med å jobbe og produsere noe, så bruk noen av de penger som trengs på å gi dem det verktøy for å komme videre. Men hvis du skal dra det litt utenpå meg da, August, og dra litt sånn generelle greier, hvis du har folk som har levd med at de ikke er verdt noe hele livet sitt, de har fått hørt det, det er det de har vokst opp med, hvordan tror du det er å gå at en lege og kreve i behandling, når du synes du er så liten drittunge? Nei, det blir umulig. Så det er... Det er derfor jeg er litt sånn redd for å lage en sånn der... forenkle versjonen av podden er at folk som sliter psykisk, de kjemper, det er tøffeste folk jeg vet, egentlig. Mm. De kjemper hardt hele tiden, og det, folk vil, men det er ikke alltid... Men det er så viktig at vi får de verktøy, at vi kjemper de riktige kampene. Ja, klart. For det er på en måte, hvis du og jeg på en måte har, vi har en felles fiende eller trussel, hva er den beste måten for oss å løse det på? Det er å konfrontere det. Ja, ja. Ja, ikke sant? Det er det. Og det er det som er faren når du på en måte blir syk, og du blir så syk at du på en måte, eller at du på en måte du har noe et eller annet som jobber mot deg. Mm. Så detter vi liksom litt inn i den der, sånn er jeg. Sånn føler jeg det, sånn er det. Mm. Og om du vil eller ikke da, så synder min, så sier vi på en måte vi er et offer. Og da på en måte, og da havner du i den situasjonen der du sier da, at hvordan skal du konfrontere legen din og si at du, nå hører du dette her, poiken, du mottar lønn for at jeg kommer her, dette er mitt problem, hjelp meg å løse det nå. Men du har ikke det, du har ikke det verktøyskapet. Nei. Ja, du går jo inn der med lua i hånda, og unnskyld at jeg er til. Ja. Og utgangspunktet har du ikke lyst til å gå inn en gang, for du har så massiv angst for å bare helt åpne døra hans, eller sitte på venterommet der andre sitter. Eller for å ha kjørt bussen ditt. Ja, eller sitte på venterommet og folk sitter og hoster bakterier rundt, liksom. Mm. Hvordan skal vi løse dette her? Nei. For både du og jeg... Eller må bli gode venner og kose med den, så ingen blir syke, da. Ja. Nei, vet du. For både du og jeg vet at vi må konfrontere fienden vår. Ja, du må det. Ja. Men det er jæklig lett for meg og deg å sitte og si akkurat nå. Men det var ikke så lett å høre det for et halvt år siden. Nei. Nei. Absolutt ikke. Og det er som jeg sa til deg i sted, at 95% av denne jobben her må jeg gjøre selv. Men de 5% som er avhengig av hjelp utantil, det bikker litt last hvis du ikke får det. Og
Men i de 95% da, så må du bare få det inn i den av skolten din. At de 95% gjør du også. Så vær litt glad i deg selv. Ja. Vær litt stolt av deg selv. Si det i speilet. Altså, anerkjenn at okay, den følelsen du hadde nå når du gikk inn her nå i dag, det er et hav forskjell fra forrige gang. Ja. Altså, den progresjonen du har hatt nå, den er bare rett og slett fantastisk. Og det er du som har gjort det. Ja. Og det skal du ta med deg hjemme når du legger deg. For det er en mestringsfølelse. For du har mestret noe. Så gi deg noe for faen den kredden at du gir deg den mestringsfølelsen når du har mestret noe. Ikke liksom bare, jeg kunne sikkert vært bære der, eller pissprat. Det du har gjort nå er magisk. Det er jo det. Ja. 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 Takk. Ja. Og en ja til, var det snill. Ja. Takk. Jeg skal faktisk ta på meg og teste ut dette med spillet nå, for jeg driver med så mye dumt om dagen, så jeg skal faktisk flott gjøre det. Ja. For det er så bleit, så det er helt kokos. Men du sier at også gi deg selv en mestringsfølelsen. Når jeg jobber hos han fysioterapeuten, så er han opptatt av en ting. Å kunne dvele litt ved en ting, ja, det er jeg jævlig dårlig på. Ja. At jeg hopper veldig fort videre. Og det er samme her nå, at nå har jeg faktisk økt fra 30% til 50%, og det går, og, ikke sant? Det er bra. Du ser, du... Ja, så... Jeg møter mye folk, så jeg ser ting, og der har jeg... Altså, jeg er god på å observere på folk. Mm. Det er en del av jobben min. Jo, men det tror jeg, for jeg opplevde at du så problematikken min, og jævla mange ting som kanskje mange behandler har brukt mye lengre tid på å se enn du gjorde. Mm. Nå er jeg litt tydelig åpen nå, men... Jo. Han skal være tydelig og åpen, ellers så kommer vi ikke fremover. Nei. Kommer ingen stand til å dvele på deg, hva? Nei, ikke sant. Sutte på karamellen, som jeg sier. Der hadde jo du hatt en jobb med å gjøre, og lære deg å dvele litt for ting. Det har jeg ikke tid til. Nei, du har ikke det. Hvis jeg skal begynne å tenke, da må vi bytte plass. Hvis jeg skal begynne å... Kanskje du kan gjøre det etter hvert? Ja, det kan godt at jeg går på en skrall etter hvert, gudene vet. Men jeg føler at jeg er så heldig at jeg har de verktøyene. Ja. Som gjør at jeg bare måker videre. Ja. Og jeg er ikke noe sterkere enn deg på det området der jeg er. Jeg kan sitte her fra morgenen av, og, eller sånn vi prater på med podden, at vi burde ha kommet videre og ditt og datt og styr oss til. Mm. Men det er ganske stor forskjell for 3 år siden til nå i dag. Ja. Ja. Så utgangspunktet så har jo dette gått i et rasende tempo, ja, men i hele tiden så stiller jeg nye krav, ja, og jeg er ikke fornøyd. Nei. Og det er veldig riktig også, ellers så stopper du opp. Ja. Altså du skal jo ha en viss selvhat for å drive deg videre, for hvis ting blir for komfortabelt, så går det, altså er det ikke vondt, så er det ikke noe vits. Nei. Det skal være noe ubehag med dette her. Men samtidig så man må finne den balansen der da. Mm. Altså man må kikke bak og si, ja, dette har faktisk funket litt dette altså. Ja. Har du reflektert noe rundt det at du åpnet opp som du gjorde i forrige podd og leverte, og hva det betyr for andre folk rundt om? Jeg har fått noen tilbakemeldinger på folk som har satt veldig pris på det, men, og det er hyggelig, men jeg har faktisk vært så jævlig egoist at jeg kjenner på at det har vært jævlig godt for meg selv. Ja, ja, men det er viktig. Men jeg håper også at det kan hjelpe noen, absolutt. Ja. Ja, at folk kjenner seg igjen. Det kan være folk som lever med noen som har angst også. Ja. At du setter et bilde på det. Altså, ja. Det er jo på en måte kommunikasjon som du prater på. Det var jo sånn det skjedde på jobben. Altså, hvis ikke folk vet det, hvordan pokker skal du forvente at de kan håndtere det da? Nei, og det er nok enda viktigere hjemme også. Mm. At jeg er sikkert like vrang som før, men nå er jeg i hvert fall... Vrang i riktig retning. Nei, men problematikken høler seg nå til i stedet for at jeg irriterer meg over ting som skjedde for 3 måneder siden. Ja. Så nei, jeg har nok vært ganske god til å prate for meg, men jeg har vært dårlig på å uttrykke meg på hvordan ting jeg har vært i da. Mm. Det er rart. Men alt i sted så får liksom litt sånn status. Hva tenker du de siste 2-3 månedene at du har gjort som er med og bidrar i den veksten du har hatt? For den der fremgangen du har hatt, om du vil eller ikke, den har du hatt. Ja. Den ser jeg helt klart. Hvis du på en måte skal liksom fly opp i lufta nå og se på med fra Kråkeview, ja, hva tror du? Nei, det startet vel litt her at jeg satt og lot meg...
jeg liker folk som provoserer meg litt, og det gjorde du. Ja. Du begynte å prate litt om noen rutiner, og jeg tenkte, nei faen, jeg kan ikke begynne noen rutiner, det funker ut. Men etter hvert så tenkte jeg, jo, jeg kan legge noen rutiner på mine ting, og så enkelt som at sånn står seg mitt der i dag, så trenger jeg 2 allergitabletter for å sove noen kvelden. Ja. Det er realiteten. Ja. Så da fant jeg ut, jo, ok, jeg kan begynne å ta dem til et gitt klokkeslett, for da får jeg et gitt søvnmønster, og det kan bidra positivt. Det bidro positivt. Jeg var kvikkere om morgenen, så jeg kom meg opp tidligere, som gjør at jeg har god tid. Ikke noe sånn ekstremt sånn som nei, du driver med. Nei, men, var... men jeg har tid til å sitte der 15-20 minutter og rekke kaffe. Jeg etter brødskive før... Hører du brødskive? Ikke, ja. Det får vi ta etter hvert. Ja. Men i hvert fall... Fikk bære tid om morgenen. Sørget for å få til meg ordentlig mat. Begynte å gå en del og bestemte meg for at det viktig og det ble lystbetont. De dager jeg har hatt fri så har jeg da tror jeg nesten jeg kan si at stort sett alle dager som jeg har hatt fri siden sist podd så har jeg enten vært og fisket eller jeg har vært på skogstur. Heftig. Og fyre bål. For det er mye av ting jeg skal gjøre nå det trigger ting, altså angst i meg som skaper mye stresshormoner. Og da må jeg finne en måte å komme ned på. Sånn er det bare. Mm. Da er skog og friluft, det er kjempebra. Så, ja, jeg har gjort en del endringer. Jeg gjorde en annen ting, det var skummelt det. Jeg har en datter på 9 år nå. Jeg vet ikke om jeg har lest statusen på Facebook om hun. Nei. Datteren min, hun er litt av sånn jordepyntejente, glad i kjøpsenter, glad i klær, lyst hår, litt sminkestyr. Jente. Men pappa har aldri tørt å tatt med hun på et kjøpsenter. Aha. Det, jeg kjenner det nå. Det, blir klam med henne. Ikke bare klam med henne, men det er nesten så jeg har lyst til å bare buh, ja. For det er vondt. Altså, angsten styrer meg mye mer enn det syns fortsatt i podcast i dag. Ja. Og i løpet av 9 år så har jeg aldri tørt å tatt med hun på noe kjøpsenter. Og det gjorde det. Jeg bestemte meg, faen nok for nok. Så den fredagen bestemte meg, og vi restet lørdags morgenen. Spidde som en gris før jeg restet hjemme til. Men jeg kjørte lær. Huet mitt argumenterte med at nå har det så tunnelsyn at å kjøre bil til Hamaren er egentlig farlig. Og jeg fikk kjøre litt penere. For det er 100 ting som kan stoppe deg hvis du lar tanken stoppe og de kroppssymptomer jeg kjenner. Men jeg gjorde det. Og... Jeg kommer til å begynne å grine denne gangen jeg var på den her, August, slik er det. Ja, da blir det pepet. Det er, ja, det driter jeg til. Det er bra. Men det var en 100 ganger så stor seier som å jobbe 50%. Var det? Ja, vi var på maks i 2,5 timer. For det handler om de normale tingene som ødelegger livet ditt når du ikke kan gjøre det. Ja. Og ekstra følsomt når du er egen datter. Ja. Og faen ikke være der og bidra liksom på, for dette er viktig for hender, ikke sant? Ja. Og så sitter du bare, buhu, jeg vil ikke være med på det. Det er ganske sykt. Men så er det igjen da som jeg lærte tallet. For det handler jo om å lære noe å ta. Ikke bare å stå til de vonde tingene, men lære noe å ta det. For jeg forteller hun dette der. For hun må bare, dessverre, hun må innfølge seg med at du har en pappa mangst, og da må du høre litt inn, om det innmellom. Så jeg sier det når vi skal gå inn at det... Der har jo aldri vi gjort før, og det er fra pappa, han har angst, og da blir han litt sånn redd for sånne kjøpsenteret. Og så sier han, ja, det går fint, pappa. Jeg skal passe på deg, så tar jeg tak i nærmene mine og leier meg inn. Altså, jeg har liksom tenkt at jeg må forskåne hver dag fra mine problemer. Fordi jeg har ikke noe helt sånn klar på, altså det handler om den byrdefølelse som jeg snakket på sist. Men så jævlig feil har jeg tenkt. Det er da folk blir kjent med deg, og det er da ting blir bære også. Når det er slutt og skal ha dette her som en eget single-prosjekt som kun jeg skal leve med andre, skal bli kjent med meg den dagen jeg har fått kontroll på det. Da kommer aldri den dagen ut. Nei, det er ikke sånn det funker. Tøft. Dette er mye mer utfordrende og lærenyttig for meg å prate med en podcast enn å prate om at det går bra på arbeid. Dette er utfordrende for meg. Hva betyder det for datteren din, tror du? Mye. Mye. Og enda mer for meg. Så bra.
For igjen så handler det om den der friheten til å kunne leve et liv. At ikke angst skal sitte og styre hårdt jævla av valg som du selv gjør. Mm. For det er ikke greit, og det er, altså det er ikke et liv å leve. Det er jo derfor folk går under slutt, og at ja. Hvordan følelser hadde du når du gikk inn på kjøpesenteret? Altså rulletrapper, folk? Nei, når jeg kom inn så hørte jeg bare at det var akkurat som jeg hadde en høytaler på hvert øre. Lyden var drithøy. Når du har angst så tar du inn alt, og du, alt er forsterket. Beina kjentes ut som jeg hadde gått på bølger i lang tid. Skikkelig sjøben. Kvalm. Synet var bare tunnel. Grått og veldig tunnel. Og det er en ting, for det er jeg veldig kjent med, for dette kjenner jeg veldig mye på, men så er det å jobbe mot den impulsen, da, til å starte å løpe, starte å spenne impulsen mot, altså, ikke jobbe imot det. La dette der, alle disse der varselslampene og alarmene som kommer der, la det få gå til topp. Ta seg selv. Uten å skulle korrigere på noe som helst vis, for hvis du begynner å korrigere, det kan være å skulle tenke annerledes, spenne imot, så gir du næring til angsten, for da faktisk sier du at ja, det er noe i det du sier, men det er jo ikke det. Så det er det å slippe den møkka kontrollen, bare la det gå opp, og så gikk det litt ned at altså, jeg hadde god angst hele veien nå, men ikke den toppangsten som det var i starten. Ikke den sånn at du fikk ukontrollert kropp? Nei, altså nei, den kom jo ikke. Men det sprengte ganske godt innenfor. Men det feteste der er jo når du ruller bilen inn på gårdsplassen, stopper, går ut, låser døra, går inn. Da skjer det noe med hormonene dine. Ja, da ble det sengeliggende resten til dagen. Ja, da. Ja. For da, jeg var jævlig glad, men samtidig så er angst og utmattelse er også to som er venner. For jeg må ta meg selv litt høyt for å komme videre nå, og da får jeg de utmattelsene etterpå. Så det ble en ganske rolig dag etterpå, men jeg var jævlig fornøyd med å ha gjort det. Det var verdt det. Ja, ja, uten tvil. Du kan jo faktisk det å utfordre frykt, eller angst, eller hva man skal kalle det. Man kan jo bli avhengig av det også. Jeg har for så vidt levd et liv der jeg har funnet vanvittig glede med å ligge på kanten. At nå er jeg jo litt eldre, så ting går litt roligere for seg, men at det var en veldig, veldig stor bit, at jeg ble nesten, altså det, den gode gamle adrenalin-junkien, at jeg følte at jeg ikke levde. Hvis jeg ikke gikk, liksom, hvis jeg ikke fikk den der almanakksmaken i munnen, at det nuppet litt på nesa, at du fikk litt tunnelsyn, og det var liksom ikke et hårstrå i kroppen, ikke en celle, som sa bare nei, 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 nei. Og så pushet det videre likevel. Så fikk jeg den der endelig. Nå har jeg, det er min måte å føle at jeg har kontroll på, når du på en måte ikke har kontroll på følelselivet ditt ellers og sånne ting, så ble det en eller annen måte der jeg mestret. Og det også kan du bli avhengig av. Ja, det kan du helt sikkert. Enden på visa så blir du sikkert helt kliggært, vet du. Nei, nei, nei. Gjør Mattis syke ting. Du blir helt avhengig av det. Blir en junkie, base jumping, og du bare kjører på. Ja, altså jeg vet ikke. Jeg vet hva faen det. Jeg vet ikke helt enn at det går enn, men jeg tror det går en bra vei. Ja, det gjør du. Du har kontroll. Du. Har du åpnet et nytt kapittel, tenker du, i livet ditt? Har du begynt å skrive et nytt kapittel? Ja. Ja, ja faktisk, ja. Og innimellom nå så har jeg en sånn ærlig tro på at dette her blir noe. At det ordner seg. Og jeg er jævlig opptatt av det å trigge på det du kjenner, i stedet for at altså, du skal ikke grave deg ned og svartmale alt, misforstå meg rett. Men i denne hverdagen her så er det mange som er opptatt av at uansett, du skal være så positiv at du mister deg selv til slutt. Altså, du skal, uansett så skal du være positiv. Ja, så jævlig uenig til. Noen ganger er ting bra, og noen ganger så er det drit. La det på en måte få lov til å vare litt, da. Skjønner du? Ja, det, ja, drit må få lov til å være drit. Men det er på en måte hvor mye skal den driten få lov til å diktere livet? Storplassen skal ta. Ja. Ja. Og det er liksom, hvis man reflekterer litt rundt det, altså, jeg synes det er å åpne et nytt kapittel, da. Vi alle har masse kapitler gjennom livet.
Altså, liksom, som vi pratet på nå, du har åpnet et nytt kapittel og driver og skriver på en måte et nytt kapittel. Mm. Da er det sånn der du har åpnet et nytt kapittel, og du skriver det. Mm. Og ja, der ja. Ligger det noen muligheter. Ja. Og det er der jeg føler liksom at du skårer noe så jævlig nå, med at den gnisten du har i øya nå, og måten du utfordrer deg selv, gjør at det kapitlet kan bli, eller blir, jævlig fantastisk. For nå fra det forrige kapitlet, så var det noen andre som hjalp deg å skrive det på en måte. Mm. Da hadde vi angsten som skrev det. Ja. Men nå har du liksom bare, du har definert, dette er min angst, og dette er det jeg gjør med den. Mm. Og jeg begrenser hvor mye plass. Jeg hører at jeg har angst, jeg vil ikke gå inn på et kjøpsenter. Men nå har det seg sånn i dag at jeg forholder meg ikke til det. Nei. Vi drar på det kjøpsenteret. Mm. Og de 100 unnskyldninger som står på tur, den forholdte deg ikke til. Nei. Du tok på en marsjtøvla, så bare dundra det inn. Ja, ja. Ja, det er rått. Det er rått. Det er like stor bragd som å rusle opp på Mount Everest i slipperser. Jo, men det, ja, men i realiteten så er det faktisk det. For deg, ja. Det hadde, ikke vært noe verre utfordring at du skal på Mount Everest, eller om du skal gå. For hjernen skiller jo ikke frykt. Nei. Og det er det som er så... Ja. Så om du på en måte skulle gått inn i podstudio her nå, og det sto en alt for sulten bjørn her, eller om vi skal inn og få på oss en headset og ta en kopp te, ja. Og prate, ja. Hjernen din kobler ikke forskjellen. Nei. Frykten er akkurat den samme. Ja. Men da må du også på en måte, du må jo også da gi deg den kredden da. Ja. Ja. Og det er vel det jeg kanskje har begynt å kunne klare litt, og det er derfor det har blitt en god fest. Det er klart jeg har gjort noen grep, men noe av dette her har kommet også av seg selv av at andre ting har slept, ikke sant? Så det er vel kanskje det jeg begynner å klare å gjøre. Gi meg selv litt kredd. Fortsett med det. Ja, det tror jeg absolutt jeg skal gjøre. Ja, du skal det. Det er ikke så tema. Nei. For det er, som sagt, det er to forskjellige gubber. Den gubben som sitter foran meg nå i dag, han driver og skriver et kapittel, og han har en verktøykasse som kan være med å bidra for 10, 100, 1000 av mennesker ut i samfunnet. Altså, den reisa du har tatt nå, ja. For teamet, ja. Og der du er nå, ja. du er skodd helt, helt annet. Du er på tur inn i en annen type ferd. Og du kan være en bidragsyter til deg selv, og ja, ja. Dem rundt deg og andre mennesker rundt på en helt, helt annen måte. Ja. Den erfaringen du har gjort deg nå, ja. På godt og vondt, ja. Det er en verdi. Ja, ja, ja. Jeg har også fått tilbud om å bli med å utvikle en app i forhold til psykisk helse for ungdom og mye brukt i skolen fremover. Det er der vi treffer ungdommer nå. Ja, ja. Så hvorfor skal de ikke ha en app på det? Jo. Nei, så det jeg får tilbud om også en sånn Snap-konto da, sånn, kall det en blogg da. Ja, kult. Så det har skjedd unormalt mye i livet mitt på kort tid, og det kjenner jeg på, for det har nok gitt meg en del angst, det at det har skjedd mye. Derfor det skjer mye er for at du er åpen. Ja, ja. Du sitter ikke inne i skilpadde skal litt, ikke sant? Du har kommet fram med huden nå, ja. Da skjer det ting rundt deg da, vet du. Ja, ja, ja. Så gidder du å åpne øya. Ja, ja. Ja. Han får ikke flaks. Det skal han jobbe for. Du får ikke flaks hjemme ved kjøkkenbordet, altså. Du må ut, ja. Og hente den. Ja, ja, ja. Så ser dem som har mest flaks, er ofte dem som er mest aktive. Mm. Klart. Klart, klart. Det er ikke mange som vant i lotto første gang de spilte. Nei. Du må så for å høste. Ja. Altså, det er logisk, men ja. Tøft. Tøft. Ja, det blir litt kult å følge med videre på. Ja. Ja. Det er bare at det har vært en jævlig rar podd for meg, for siste gang så hadde jeg så mye, det var mye som engasjert meg som jeg hadde lyst til å si noe om. Mm. Og så i dag så må jeg bare la, i dag så må det være du som får styre dansen. Mm. Men det går bra det. Ja, jeg gleder meg til å se fortsettelsen, ja. Ja. Jeg generelt er liksom glad å se folk som tar muligheter, gjør noe med det, gi faen i å peke. Det var som vi pratet på tidligere, det var en eller annen som skrev opp.
gikk inn i en butikk, eller business, hadde en del utfordringer og sånne ting, så sier han til CEO, ta, så skriver opp alle de punktene som du mener må jobbes med her nå, for at de skal på en måte løse oss og få gå i økonomi. Bruker lang tid på å skrive ned, så leser han ned, det er et stort problem. Navnet ditt står ikke her. Nei. Og sånn er vi mennesken. Ja, ja, ja. Det er jo, jeg synes det er dritkos å få lagt skylda på andre. Det er jo hverdags beste ting da. Ja. Ja, bare skriver du videre. Ja. Men lite matnyttig på sikt. Ja, det blir jo ikke noe. Det blir jo ikke noe. Nei. Nei, jeg har nok valgt, jeg har nok hatt en større offerrolle i livet mitt enn jeg egentlig selv har vært bevisst på. Teller slapp. Ja, det er for at du har vært offer av angsten, da. Du har jo vært et offer for angsten din. Ja, ja. Men på et eller annet tidspunkt på det kapitlet du skriver nå, da, så har du snudd litt på den. Ja, ja, ja. Ja. Nå er det angsten som blir offeret ditt. Bare, come on, fuckers. Jo, men det er rart sånn at, for jeg trodde at jeg har ganske godt koll på meg selv og god selvinsikt og bla, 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 men ja, nei, den har nok ikke en støtte. Nei, det tror jeg ingen av oss. Eller altså, jeg tror ikke, jeg vet da, ingen av oss. Nei. Jeg har jo masse ting jeg tenker jeg har lyst til å jobbe med selv. Mm. Og føler at jeg har fått en god start på det. Ja. Om det er på en måte måten vi markedsfører ting, eller måten jeg tenker, eller hvordan det er. Altså, det er alt som på en måte innfatter i livet mitt da. Mm. Men jeg innser jo at jeg har kommet liksom så langt. Altså, jeg har kommet en centimeter av en kilometer. Ja. Og det er det som gjør det litt interessant da. Ja. For jeg vet at herifra kan det bare gå oppover. Kan det ja, da? Ja, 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 absolutt. Og det er det som du pratet på, du følte at du kom fra å ligge på rygg ja. Til å være knestående. Og poenget er at fra rygg til knestående er en jævla ja. Mye tøffere jobb ja. Enn fra knestående til å løpe maraton. Ja. Det er to forskjellige ting. Ja. Det er den første biten, den biten du har tatt nå. Mm. Så nå er det liksom den store nøtta å knekke. Mm. Nå har du liksom bygd deg et verktøyskrin, og du jobber med angsten og følelsen din og hele bøtteballetten, og har funnet noen nøkler. Så nå er det bare på en måte finslipet om litt ekstra. Oljelåsen litt. Ja, ja. Hadde du klart å dra på CC nå? På strakarm? Ja. Hadde du invitert meg, så hadde jeg gjort det. Mm. Ikke sant? Hadde det vært mulig for et år siden? Ja, det hadde, for jeg fløg på CC, men det er det å takle situasjonen annerledes. Mm. For å slutte å ha en kropp som en 85-åring, for jeg har jo omtrent det fra den, ikke sant? Ja. Så jeg har ikke skydd alle situasjoner, men jeg har brukt kroppen som et forsvar. Mm. Og du ser jo, jeg sitter jo mye med knyttet armer enn enda også. Mm. Og det er jo en måte å takle uroen på, men... Men du takler den? Ja, gjør det. Hva gjør du det på den måten som funker for deg? Kanskje det funker nå, så kanskje på et år så har du en annen måte å gjøre det. Ja, ja nei, det er liksom konstant utvikling. Fra 0 til 100. Ja, og du har jo hatt 0 til 100 nå, tenker jeg da, men ja. Nå skal vi videre opp til 200 da. Nå har du fått skiv på skuta. Jo, men jeg kjenner at dette er litt skummelt. Jeg ringte fatteren her om dagen nå, for det... Altså, det å kjenne på medvind, faen, det er skummelt det. Mm. Det har ærlig talt har gitt meg angst, og jeg sa til fatteren at... At det er liksom, jeg sa ordet, jeg synes det er skummelt. At, ja. at jeg føler jeg er medvind, så sier fatteren at ja, men det er da du skal heise storskjel og la deg bli med. Ja. Merkelig hvordan dette hugger. Jo, men det er ikke merkelig det. Hver gang du har hatt en opptur tidligere, så har du fått en jævla nedtur. Ja. Altså, jo, men jeg tror det er noe med det at... Maxi, så blir du liggende dagen etterpå. Så at du går av noen røde lamper for deg når du har medvind, det er jo ikke noe å lure på. Nei, men jeg tror det også det handler om det at oppturer gir ansvar. Altså, jeg stiller krav. Folk får forventninger. Ikke sant? Jeg har forventninger til hvordan du skal klare det. Ja, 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 ja. Så det er klart det koster. Snodig. Veldig rart. Ja. Så er det litt kleint å få anerkjennelse eller ros for at ting går bedre. Det kan være litt rart. Ja. For det... Er jo ikke det der drysset ned med? Nei, det jo er... Når jeg jobber hos han psykomotoriske fysioterapeuten, så er han liksom, han poengterer hvor bra jobber med å konfrontere ting, og flyten er god. Og... Nei, det er dritvanskelig. Men det er jo... Du trenger ikke å ha angst for å synes at det er vanskelig. Nei, det tror jeg er veldig nåttig. Men du er kanskje litt mer avhengig av det, og
kunne gi deg selv når du skal bygge deg opp at etter en smell, ikke sant? Ja. Så, om noen dager nå så er det ett år siden vi flyttet inn her. Ja. Og så skrev de noe om oss i avisa og var noe rundt det. Ja. På det døgnet så fikk jeg mer trivelig ord og ros enn hva jeg har fått hele livet mitt samlet. Ja. Og da visste jeg egentlig ikke helt hvordan jeg skulle forholde meg til det. For det er sånn at hvis du skrev etter han pent da, så vet jeg at jeg må jo svare. Altså, du har tatt deg tid til å sende meg en god tanke eller anerkjenne meg på en eller annen positiv måte. Mm. Men i det jeg svarer på det, så føler jeg meg litt sånn høy på pæra. Eller, altså, ja. det var en balanse der jeg ikke klarte helt å forholde meg til. Skikkelig koselig. Ja. At folk tok seg tid til å tenke positivt rundt det vi driver med. Men samtidig var det klumpet å forholde seg til litt. Ja, det er det. Det er rart. Hvorfor skal skryt gjøre så vondt? Nei, også at det er så klønt å forholde seg til. Ja, hva skal du gjøre? Liksom? Skal du svare? Ja. Skal jeg ta det imot? Ja, hvordan skal jeg svare? Skal jeg si bare takk? Eller tusen takk, dette betydde mye for meg, og vi har jobbet hardt mot dette. Eller, hvordan skal du forholde deg til det? Ja. Vi lærer ikke dette på skolen. Nei, du gjør ikke det, altså. Nei. Du gjør ikke det. Nei. Men det er så jævlig mye greier når du... For jeg tror mye kunst med å kunne ta imot litt for andre også. Sånn som du sier der, altså, tåle ros. Tåle ros. Har du hørt noe så dumt? Men det er jo sant. Ja, ja men hvis du ser på det, så lever vi jo i et... altså jorda, vi menneskene, det er jo hardt press hele tiden. Mm. Vi lærer ganske tidlig å ta imot negative ting, kritikk. Ja. Og vi lærer å forsvare oss mot kritikk og rettferdiggjøre og sånne ting. Men det er liksom ikke noe sånn der one-on-one-kurs i hvordan ta imot ros. Nei. Og det ser du ikke, hvis noen begynner å kommentere under dette innlegget her nå da, Se at vi får 20 positive. Bra, vi kan jobbe videre. Kult at du gidder å dele og papapa, ikke sant? Og ha sånn positive, og så får vi en negativ. Hvem har du lest mest? I mine tilfeller så begynner jeg å se på det negative. Så begynner jeg å tenke, skulle jeg sagt noe annerledes ditt og datt? Skal jeg svare på den? Skal jeg ikke svare på den? Svart farge er mer enn hvitt. Ja. En dråpe med svart maling i et hvitt spann, kontra et motsatt. Ja, det er en god metafor. Ja da. Jo, men allikevel så er det er snedig altså, at vi tåler jo å ta kjeft, vi blir sure. Men det at det er vanskelig å... For ros, ja. I sånn tilfelle her da, hvis noen hadde på en måte skrevet og vært uenig med det litt eller annet, så tenker jeg at fair, de ytrer sin mening. Jo, men altså... Synes de vi er dårlige, så får de gjøre det bedre selv, da. Så skal vi høre på dem, da. Jeg har fått tilbakemeldinger av folk som har følt seg trådd på tærne av det vi snakket om sist, da. Ja. Men det kan ikke jeg stå inne for. Jeg prater om hvordan det er for min del. Altså, jeg har kommet dit... At jeg har skjønt det. Jeg må jobbe med meg selv. Finne koden for meg selv. Og kan noen bruke noe til det, så er det bra. Men altså, det er... Frivillig å høre på. Ja, det er det. Det er det. Helt klart. Hvis du skrur deg tilbake til 6 måneder, hvis det er noen som står i samme spore som du stod for 6, 7, 8 måneder siden, eller annet. Tips. Hva tenker du? Og det er lov å ha meninger. Det du sier, det er helt opp til folk om de har lyst til å høre på det eller ikke. Sett deg selv i fokus. Sett deg lite boble rundt deg selv som du trenger for en stund. Ta egoistiske valg. Møt deg selv. Begynn å møte litt av de tingene som du er redd for og trenger å jobbe med. Og prøv å finne ut av deg selv. Legg litt prioriter. Hva er det som er viktig for meg å ta tak i nå? Jeg er møkk egoist om dagen. Kanskje er jeg bare normal, men for meg, som har vært vant til å serve andre hele livet mitt, så føler jeg meg jævlig egoist om dagen. Jeg prioriterer meg selv mye høyere enn jeg har gjort før. Det har jo funket. Ja, og det kan hende at jeg egentlig bare prioriterer meg selv riktig og normalt nå, men det føles veldig egoistisk. Så
Men det funket. Så hvis du har en slutning på det, så ikke vær redd for å føle deg egoistisk. Nei. Tør å sette seg selv litt i fokus. Satse litt på seg selv. Det er, det er mitt liv. Mm. Det er jeg som skal leve av det. Og nå har jeg en utfordring jeg må ha legget litt fokus på. Da må lære å feile. Det tar tid. Og det må utforskes. Tusen takk for at du tok deg tid til å komme. Nå skal vi fyre opp litt mer te, og jeg skal ha en kaffe. For dere som har fulgt med, så hvis dere har noen spørsmål, så klem det på i kommentarfeltet under. Mm. Og som vi pratet på tidligere, vi er veldig glad for tomler. Det er da med å hjelpe å spre det vi lager. Mm. Så det er stas. Ja. Nå blir det te og kaffe. Yes. Good job.